watching out for me. I've entertained the thought of just what would happen if I end this. I don't wanna die, I'm terrified. Don't wanna end up like Triple X. I'm unable to love you or nobody else if I haven't got love for myself. Since it's in ink written all over me, I hope the heavens can hear me. Du fikk noe, det var noe, jeg kjente noe voodoo inni der. Du var litt besatt, nesten. Den er så sterk, den låta. Jarle er en jeg har sett opp til og hørte en del på når jeg var yngre også. Og så ser han gjøre min låt. Men det er også spesielt gøy at Jarle tør liksom å pushe litt ekstra. Man så det på hele han. Det var ukomfortabelt fint. Og magisk. Det var nydelig.